Tidligere på farmen. Yngste deltaker Ingvild ble valgt til storbonde. Oi, det var ikke forventet. Jeg likte ikke at Ingvild ble storbonde. Det var det meningen at jeg skulle ha denne uka. Hun valgte Marianne og Endre som hjelpere. Det er så rått at det blir oss. Ja, nå har jeg også spillet på vår side også. Ja. Altså, jeg tror det kommer så trives der oppe. Valget av hjelpere var vel kanskje ikke så veldig overraskende. Marianne er jo selvsagt med. Så var det egentlig litt åpent om det ble Knut, Endre eller Joar. Hun må jo ta kjærligheten sin opp, selvfølgelig. Nå som det kan tyde på at det er en form for kjærlighet her, så hadde jeg kanskje håpet på litt mer innrømmelser da. Jeg kommer til å høre når jeg tar opp i etasjen her i kveld. Ja. Mm. Jeg vil bare ta kosten og banke litt. Jeg har jo egentlig blitt gitt en ganske kraftig munnkurv av både Ingvild og Endre. Og jeg kan bare bekrefte at farmeromansen er i gang. De er nyforelsket, de er glade, de er flørtende, men de prøver å holde det skjult. Fire utfordrere ankom farmen. Kun én forbli. Det oppstod uenighet mellom de yngste guttene på gården om utfordrer Brynjar. Det eneste jeg sa for min del, kan Brynjar godt komme inn. Ja, det har du sagt, da. Det sa jeg. Ja. Og det står jeg for. Jeg tror Endre og Joar er litt redd for Brynjar. Det jeg vet er at de er livredde han, Brynjar. Og Endre sa til meg at jeg spurte, er du redd han, Brynjar? Så sier han, det kommer ikke til å skje at han skal inn. Kjøttet som Ragnhild og Jon gjemte vekk forrige uke ble funnet. La oss se. Er det den sosialen? Du kødde han. Hvor sto han der? Han sto her. Hæ? Kødda du? Da blir det grilling i dag, da. Men altså, det kan jo være eller for angrett, for det lå såpass åpenlyst. Så det vil si at vi er frikjent, og ja, vi må finne på noe nytt. Vi må slippe under denne gangen. Og gårdeier Peders sønn, Eilif, som den siste tiden har herjet på farmen, dukket opp på nattestid. Det er ikke rart jeg aldri er sulten. Hva vil du spise da? Tomat? Ja. De fire utfordrerne er tidlig oppe etter nok en kald natt på stabburet. Mens de andre deltakerne ligger og sover, tar utfordrerne seg til rette på gården. Altså, får vi se. Vi må ha noe her, Askei. Vi driver og stjeler litt mat, da. Det er endelig greit å få med Ali og Brynjar og Lill på det. Mens jeg tømte asken og bråkket litt, så Shab smatt ned og tok kjøttet. Jeg tenkte bare at de skal slite. Ja, men Heidi, de vet at de er på kjøttet. Trudt. Ja, garantert. Jeg har egentlig ikke tenkt så mye på det å stjerne mat. Jeg vet at Shab hadde litt annen agenda enn oss andre. Men hvis Shab kom med det forslaget, så var vi ikke vonde å be. Rett og slett fordi gruppa er kjipe mot oss, så da ble vi med. Kjøttet gjemmer utfordrerne på stabburet. I tillegg har de stjålet epler, gulrøtter og melk til en hemmelig frokost. Mm. Paradis. Sykt digg, altså. Det var det. Endelig har jeg fått dere med på gamen mitt. Jeg tror Ali, Lille og Brynjar har blitt tatt av sulten, så det var ikke så vanskelig å overtale dem. Det er lenge siden gullrøtter har vært så digg, altså. Ja, faktisk.
Jeg tenkte du drikker melk her, da. Rett fra bøtta. Ja, ikke noe valg, bare. Bare drikk. Herregud, det her var heaven. Nå kan jeg gå lenger. Tidens måltid. Det er godt, ass. Ja, det var det. Vi gir til grisene. Nei, grisen er med i teamet vårt. God morgen. Hvor er grisen? Den er det vi prøvde å få ned. God morgen. Få ned som er kraftfôr, men vi greide ikke. Den andre skal ha... Ja, den er ikke kraftfôr. Den er nede ved vannet. Jeg trodde det var sånn at storbonden sto opp først. Da. Nei, ikke på denne gården. Vi har vært våken noen timer, ja. Har vi ikke det? Ja. Jo. Så lenge dere ikke har noe med det kjøttet å gjøre, så... Hæ? Med kjøttet å gjøre. Hva er kjøttet? Forsvunnet igjen. Nei! Kødde du? Altså. Jeg skal le, eller hva jeg skal med. Ja, men hvem sier det, så vi skal være utsulta. Så vi ikke skal få noe med mat. Nei, hadde det vært sånn, så vil. Er du sikker? Ja. Om noen går og tar mat fra matkammeret, synes jeg det er ganske dårlig. Vi hadde et stort oppvaskmøte på det forrige veka, og det har tydeligvis ikke hjulpet. Knut? Ja? Tror du det er oss som har stjålet kjøttet? Nei, nei. Det bare skjedde jo når vi satt i stuen i går. Men jeg vet jo at du hadde vært i stand til det, Sjahab. Jeg? Jeg kødde deg litt. Ja, hvis jeg hadde hatt mulighet, så klart du hadde gjort det. Nei, du blir bare så jævla lei. At, I løpet av natten har begge grisene på mystisk vis kommet seg ut av grisebingen. Kun den ene grisen er kommet til rette, den andre er borte. Slapte på hvordan jeg kom seg ut. Hei, Liv. Du kverker han, idioten. I dag tidlig, når jeg stod opp, så jeg plutselig en gris var på ville veier. Når vi hadde fått den inn, så fant vi et brev fra Eilif. Og vi har bare funnet den ene grisen, den andre er vekke. Jeg tror det er Eilif som har tatt den. Altså, sist så svekket han vårt forsvar, altså våpenet over oss. Nå tar han føden. Og når vi er på vårt svakere, så kommer han tilbake for å ta odelen. Pst, for en idiot. At ikke vi klarer å se når han kommer, så har banket driten av den fyren der. Jeg tror Eilif mener at han har tatt kjøttet vårt når han har tatt føden vår. Han har vært og tatt det en gang før, og vi fant det på låven. Og vi fikk spist litt av det i går, så han har vært og tatt det på nytt. Så han er nok for å syke oss ut. Mye som mangler, da. Forbannet naturlinger, og... Jævla mye som mangler. Ja, fy. Da har jo det lagret. Helse ikke, tror jeg, mat. Nå får vi bare lage 10 personer, det der jeg er der. Nei, det er ikke det. Jeg skal telle alt, da, så vet vi hva som er. Så kan vi vite hvor mye. Idiot, altså. At noen av vårene kjeller nå for andre gang, 3 meter ifra der jeg ligger og søver, og ståler mat rett framfor nasen min, det, jeg forstår ikke at jeg har klart det. Så det var noen veldig profesjonelle tjuver på gården. Jeg mener du gir et øple til alle i dag, ja. Så får du opp litt. Ikke det, du. Ja, hvorfor ikke? Da klarer vi ikke oppdraget. Så lenge vi kan skylle på Eilif, så er det jo bra for oss. Da er det jo ingen som mistenker oss, og da kan vi fortsette å stjele. Tiden er snart inne for å avgjøre hvem av de 4 utfordrerne som skal bli valgt til en fullverdig deltaker på farmen. Kun én får bli, og det er opp til deltakerne å bestemme hvem. De 3 andre utfordrerne må forlate farmen. Det guttene har sagt, at det er ikke så gira på å ha en gutt inn. Du tenker på at det vil gi dem en stor konkurranse før finalen. I dag, som i går, så står det vel egentlig mellom 2 stykker. Det er Lille eller Brynjar. Argumentene for å ta inn Brynjar er at han har lyst til å jobbe. Og han har sagt til meg at han har lyst til å lage litt liv her og få opp humør på folk. Og det tror jeg han kan. Andreas, har du bestemt hvem du skal velge? Ja, kanskje. Hvem? Nei, det får du greie på senere. Det er ingen av oss som tar oss nær av det. Nei, det skjønner jeg. Det er helt klart konsekvenser hvis vi tar inn feil utfordrer. Gjerne ikke denne uken, kanskje ikke neste. Men når det nærmer seg finaleuken, så kan det være avgjørende hva vi gjør nå. Jeg var så forbannet hele året. Knutene, for jeg vet at Frank er Knut i dimmen.
Han driver og smisker så jævlig. Han er det jeg har sett. Jeg får meg helt sjukt. Han får meg helt blåst, altså. Satt jo her og pratet med han i går og skrøyte han opp i skyen, og jeg har lyst til å ha deg inn og... Ja, hele tiden. Jeg og Endre og Knut, vi hadde jo en avtale første dagen at Brynjar ikke skulle inn. For han er jo en person som er veldig lett å like, så det er veldig fort å gå i den fella. Jeg føler at Knut går rett i fella nå. Det er viktig for oss guttene at ikke Brynjar kommer inn. Han er en veldig sterk person, og virker som han er veldig teknisk god. Og han er helt sinnssykt flink til å prate for seg og få folk med på sin side. Så jeg tror det at kommer han inn, så kommer han bare til å surfe seg til finalen. Det er jeg helt sikker på. Men det er viktig, det er et viktig valg. Ja, det er et jævla viktig valg. Mm. Det er jo, altså, det er jo en konkurranse, og hvis han plutselig glemmer deg nå, så plutselig får han han imot seg med en gang. Nei, han, så lenge han kommer inn, så driter han i det. Bye bye, så jeg bare kommer ikke inn. Da er tiden kommet. Det er klart for valg av utfordrer. Da skal alle få først si sin begrunnelse, hvorfor de velger som de gjør, og så si hvem de vil ha inn på farmen. Og Knut, du kan begynne. Ja, jeg har jo blitt godt kjent med deltakerne. Og det er jo fine folk. Jeg tror alle jobber, kommer til å jobbe bra, bortsett fra kanskje Shahab. I mitt valg, det blir gjort egentlig bakgrunnen av kun én faktor, og det er kjønn. Jeg stemmer på Lille kun for at hun er dame. Ok, din tur, Anders. Ja. Jeg tenker nok at dessverre at jeg vil utelukke de to sympatiske brødrene, på grunn av litt lite motivasjon til å være her. Brynjar er en som fortjener å være her, men jeg går over for Lille. Jeg synes jeg har vært det lenge. Det føles ut som vi har vært lenge. Det er helt sykt. Mm. Jeg vet at det har vært stått mellom meg og Lill. Så jeg må nesten bare vente og se, og se hvem de velger. Mer kan jeg egentlig ikke se. Jeg tror Jon, Ragnhild, Dag og Endre blir å stemme på meg. Det tror jeg. Så får vi se hvor flertallet bikker. Det kan være flere. Det håper jeg jo så absolutt, så vi får se. Jeg synes at Brynjar er den som kan bidra med, tror jeg kan bidra med mye godt humør her, og god til å jobbe. Og jeg synes at nå trenger vi noen med godt humør som kan få opp humøret. Det har vært dårlig i det siste, og det må vi gjøre noe med. Og jeg tenker trivsel, så jeg sier Brynjar. Jeg har tenkt på den sosiale biten, og hva jeg vil ha for å si for gruppa, så jeg går også for Brynjar. Først vil jeg bare si at jeg tror samtlige her har syntes det har vært kjekt å besøke dere, og blitt i alle fall litt kjent med dere. Men det er dessverre bare... En av dere som kan være her videre. Det var litt splittet om hvem folk ville ha inn her. Hovedtingen er at vi har veldig få av en ting her inne. Og derfor er det Lill. Du får lov til å komme inn her. Det føles helt fantastisk å bli en fullverdig farmedeltaker. Jeg er så jævla glad. Jeg er sinnssykt glad. Jeg har lyst til å hoppe og rope og skrike. Og... Ja. Jeg er ufattelig glad. Ja, vi takker for oss. Vi ble jo lurt for en grillfest. Jeg håper at dere tar den i kveld. Vi har kjøttet deres. Ja. Det står i stabburet. Ja, det er steiket. Takk for oss. Lykke til. Må den beste vinne. Ha det. Ha det. Ha det.
skal du ha. Takk, takk. Det blir med en samboer. Ja, en samboer, ja. Dette skal jeg bare grave ned. Ingen skal ta det jævla kjøttet vårt. Er det rart vi blir paranoid? Hele området her er jo mot oss. Tusen takk. Det er den som går med ditt, da. Jeg gjorde det. Jeg gjorde det. Nå har jeg klart mest ut. Dag, din jævel. Er du klar? Jeg er kjempeklart. Ok, da kjører vi på. Det er faktisk dagens høydepunkt etter maten. Det var det. Blitt mindre enn ræva di. Du må være mitt, du. Ja, det er du. Det er så opp der. Jeg er klar. Ja. Jeg kjenner vel at humøret mitt begynner å komme tilbake nå. Jeg har vært litt lukka siden de utfordrerne kom. Så jeg har på en måte trekt meg litt opp i andre etasjen og holdt meg litt fra de på en måte for å skjerme meg selv. Så kjente med en gang de dro nå at jeg begynner å komme til liv igjen. Og det er det flere som har kommentert, så det skal bli deilig å bare endre igjen med litt humør og glede. For det er det jeg egentlig har. Nei, du har klart det. Det er fantastisk. Jeg har vært jævlig gøy med mer. Eventyr med opp- og nedturer, men stort sett opp. Det er ikke, ja. Det er ikke så gøy. Det er jo flere oppturer enn nedturer. Absolutt. Du og jeg, Dag. Brothers from different mothers. Brothers from different mothers, ja, det er sant. Dusjen blir aldri så god igjen. Nei, jeg står på et hotell eller hjemme. Blir den her vi har tenkt på. Gikk det akkurat? Gikk akkurat? Ja, flott. Ja, vi har hjelpet. Det er ny morgen på farmen, og kun en dag til gjestebudet, hvor deltakerne skal tilberede og servere en treretters middag til gårdeieren og hans venner. I tillegg består ukesoppdraget av å lage en storslått inngangsportal, samt vaske og rydde hele gården. Storbonden Ingvild synes jobbingen går litt trått, og prøver nå å få en oversikt over det gjenstående arbeidet. Er det bra? Hæ? Er det bra? Ja, det blir greit. Etter det er potet... Helvete, jeg er så lei det jeg. Potetrise. Eller, men hvis jeg etter gras, så gjør du ingenting. I dag så har det vært litt opp og ned. Folk har ikke arbeidet veldig mye. Jeg prøver så godt jeg kan å få det i arbeid. Selv om du føler deg trygg denne veien, så forventer jeg at du jobber når jeg står på det. Vi har nå tatt hele åkeren og det jævla loftet. Og vi har suttet i garn. Ja, men det, og... suttet i garn, det sa jeg vi ikke skulle gjøre. Ja. Før fridag her. Jeg har jobbet hele tiden. Jeg håper ikke du mer enn annet. Noen føler seg kanskje litt for trygg når jeg er storbonde. At de vet jeg aldri kommer til å velge dem. Og det synes jeg, synes det er dårlig at de ikke har høyere arbeidsinnsats. Når jeg er storbonde, sier jo de vet at de er trygge. Altså, en jente på 19 år er ikke en sjef i en sånn sammenheng. Det blir helt feil. Men nå har jeg jo sagt tidligere hva jeg mener om storbondetittelen i seg selv her, da. Jeg kan være enig med at hun har vært litt, kanskje litt for hakket der, litt for mye. Jeg tror det at våre forfedre fra 1912 hadde ledd seg skakk i hel. Hvis hun så at det var en 19 år gammel jente som satt her og sjefa over godt voksen mannfolk som Dag og andre. Legger vi ned 10-12 timers arbeidsdager. Og det i seg selv er jo nok, på en måte. Altså, du skal ikke trenge en sjef som i tillegg går og... Ingvild har vist en ny side av seg nå som storbonde. Hun har fått et litt sånn surere ansikt. Hun tar det veldig alvorlig, denne oppgaven her. Og hun er ikke en dårlig storbonde, absolutt. Men jeg tror hun må løsne litt på snippen. Og ikke være litt... Hun kan være litt for hakkete innimellom. Det går bra dette her, da. Ja, du er fornøyd? Ja, det ser veldig bra ut. Jeg er fornøyd. Jeg synes Ingvild gjør en kjempejobb som storbonde. Hun er veldig moden og flink til å formidle budskap og har veldig oversikt over hva som skal gjøres. Det er nok heller enkelte her som ikke gjør en god nok innsats og ikke klarer å ta til seg arbeidsoppgavene de får. Selvfølgelig så vil jeg at Ingvild skal få seg en kniv denne uka her, så det skal jeg sørge for at
for min del at, at det, det blir gjort. Straks på farmen. Storbonden Ingvild må ta valget sitt. Når jeg nå skal velge førstekjemper, så tenker jeg først og fremst på meg selv. Og det er det som kommer til å være avgjørende for mitt valg. Jeg har tenkt på konkurransen. Det er ikke en person som jeg ikke trives med. Hva vet du med når du sa at det var taktisk? Safe for meg neste vek. Er du sikker på det? Nei. Det er snart første kjempevalg på farmen, og storbonden Ingvild må bestemme hvem hun vil velge. Men problemet er at det er bare to gutter som er... Ja, sånn som jeg og Endre og Knut ser på det, så er det to gutter vi vet vi klarer å slå. Og resten av oss er det helt oppe. Forsvinner for eksempel Dag og Jon. Hvis, ja, hvis Dag er igjen, for eksempel, så blir ikke det jentekamp. Vi er ikke redde for å gå i kamp mot Dag. Ja. Når jeg nå skal velge førstekjemper, så tenker jeg først og fremst på meg selv. Og det er det, det er det som kommer til å være avgjørende for mitt valg. Men hvis du får ut noen sterke, for eksempel, og sparer på andre kjempematerialer til oss, ja, så er jo de som er mer sikre at det ikke blir jentekamp. Ja, jeg vet det. Det er når vi begynner å bli redde for å gå i kamp mot Andreas og de sterke, at det kan bli jentekamp. Neste veke så håper jeg enten Endre, Marianne, Joar eller Knut blir storbonde. Og jeg har tenkt å ta et valg sånn at det skjer. Du, hva tenker du om første kjempevalget forresten? Jeg føler mer åpen enn jeg noensinne har vært. Altså. Ja. Sånn som jeg ser det, så er det... Jeg tror det er tre stykker det står i. Kanskje fire. Fire stykker? Ja, det er meg og Jon. Og Andreas, kanskje. Tror du er i fare sånn? Ja, jeg føler jeg tilhører litt en eldre generasjon. Okay. Ja. Men det er jo litt av stelle, det må man jo bare akseptere. Nei, selvfølgelig. Og det, vi har ikke vært i kamp heller, så... Nei, så, sånn sett, jeg har fått kjempeklart å gå i kamp. Det er det, ja. Ja, kommer jeg inn, så stiller jeg tvert. Det er ikke det. Nå har man blitt kalt feige av jentene, så man får nesten vise seg at nå... At, det var bare... at man duger til noe. Så jeg får ikke skrike om jeg blir dratt i en kamp. Nei, det gjør jeg ikke. Det er sikkert. Nei. Kan du sette Ingrid til den? Kan du si at hvis hun velger meg som førstekjempe, skal ta Endre? For det første er det ingen som vet noe, men alle tror de vet noe. Alle har fasitsvaret. Blir det meg, så blir det meg. Om jeg blir valgt, så kommer jeg til å ta det veldig sportslig og greit. Og jeg synes guttekamp er mye artigere enn jentekamp, da. Fordi at det er da vi får fram litt sånn der action. Velkommen til første kjempevalg. Det har ikke vært veldig lett, men jeg har tenkt på konkurransen. Det er ikke en person som jeg ikke trives med, for det er en veldig bra mann. Som jeg tror alle vil savne hvis den ryker ut. Og jeg har valgt... Takk. Den er god. Jeg er klar. Midt i området kom den også, så det er absolutt greit. Vi har jo vært her nå i snart 6 uker. Og uken har blitt for meg og for veldig lik. Så jeg har vært veldig klar på å få gå en kamp nå. Og få litt adrenalinkick og se om man er en verdig kar til å fortsette spille her.
Ja da. Jeg er klar. Bare begynne å grue dere. Ja, du er klar. Hun tenkte vel konkurransen ut mot en finale, vil jeg tro. Og da ønsker hun vel å prøve å bli kvitt med at det skal bli lettere for henne i en finale. Og det var jo kanskje ikke så dumt tenkt, tenker jeg. Hva vet du med når du sa at det var... Når du valgte Dag, så sa du at det var taktisk. Hva vet du med det? Si for meg neste vek. Er du sikker på det? Nei. Men vet ikke om han taper. Ja, han taper. Jeg tror han velger en sterk konkurrent. Ja, jeg tror han... Jeg tror han kommer til å skjønne at han taper mot alle. At ingen vil ha tatt avgjørelsen på bakgrunn av konkurranse, det er kun en logisk forklaring for det. Og det er det når Dag rykker ut, så er det Endre som blir storbonde neste uke. Så hun tenker altså å sikre seg selv for neste uke. Men sånn konkurransemessig, så vil jo ikke akkurat Dag være så skummel. Vi dykker ned i tradisjoner forbundet med Mikkelsmesse, og lærer om både jordnære og mer overnaturlige aspekter ved norsk folkemusikk. Hadde jeg levd et gøtt liv, så skulle jeg til himmelriket. Hadde jeg levd et dårlig liv, så dømte jeg deg til helvete. Laustans, eller halling, er en gammel folkedanstype i Norge. Vi blir med når Gaute gir seg i kast med denne krevende danseformen. Og elveggene! Ja! Vi skal ha den nye, da. Det var ikke sånn. Mikkelsmesse var før en viktig høytidsdag i Norge. Frem til 1771 var dagen en helligdag, hvor erkeenglen Mikael tradisjonelt ble feiret. I gamle tider feiret man høsttakkefest på Mikkelsmesse den 29. september, som også ble regnet som første vinterdag. Og over hele den katolske verden har Mikkelsmesse vært knyttet til innhøstingsfestene. Til denne dagen skulle avlingene være i hus, buskapen hentet fra setrene, og sauene samlet og ført ned fra fjellet. Mikkelsmess er jo da en markering, en feiring til erkeengelen Sankt Mikkel, Sankt Mikael. Han var leieren til erkeengladen, og han var den som da på Jallarbrue, altså vegen inn til dødsriket, dømde sjeliden, alt etter om de da hadde levd et gøtt liv enn et dårlig liv. Hadde de levd et gøtt liv, så skulle de til himmelriket. Hadde de levd et dårlig liv, så dømde de til helvete. Hea vøre oppunde sky, og nedat på svarte dikje. Og sett og teite helvete, og en del til himmelriket. Sankt Mikkel han møter med mye annet i Draumkveet. Draumkveet handler om en Olav Ostesson, som søv en lang svevden. Og der i draumene sine så var han både i himmelriket og i helvete. Draumkvedet er Norges mest kjente folkevise. Det ble først kjent for en bredere offentlighet i 1840-årene, da visen ble oppdaget og nedskrevet av tradisjonssamlere. Draumkvedet er den eneste folkeviseballaden som er et gjennomført visjonsdikt, og er dermed enestående i sitt slag. Diktet engasjerer ennå, og både komponister, folkemusikere og diktere lar seg inspirere av den flere hundre år gamle middelalderballaden. Før nå skal sjeliden framføre domen stande. Høsttakkefesten var en stor feiring. Og minst like viktig som den gode maten var dans og musikk. Utavdansa springer, men jeg har hørt noe som kalles laustans. Hva er det for noe? Ja, laustansen, det er da hallingdansen, som da er en akrobatisk solodans. Mest beregnet på kara.
Det mannfolk som skulle imponere damen, da, eller? Ja, mye til det, altså. De danset på fest, særlig når de hadde drøkket litt, og begynte å yppe til strid. Og da handlet det om å vise hvor sprek og flott du kan være, og legge inn mye godkarstikker, da. Altså festtriks. Ok, er det noe du kan vise meg her og nå, eller? Ja, det noe vi kan battle rett og slett her og nå. Så hvis du klar, så kan vi begynne med heldehøpp. Heldehøpp? Heldehøpp, og okay. Det vil da si at vi høpper gjennom foten vår. Så da kan du ta tak i foten din, legg ytterst, dra opp broki, og så skal vi høppe gjennom foten vår her. Ok. Og gå! Ikke sant? Ja, det var ikke helt... Ja, det var kjempelett. Jeg garanterer at dette kommer til å imponere stort på fest. Skikkelig festtriks. Har du andre? Ja, vi har for eksempel sviving. Oi, oi, oi! Og da trenger du ikke drikke så mye øl før at den begynner å kjenne at det går rundt. Nei, ikke sant? Da går det ganske naturlig. Sånn billig rus, som jeg kaller det. Og så har vi jo et fantastisk høpp. Og det flott. Og så rett derifra så kan du faktisk... komme deg inn i elvbøgeturen. Du tek en sleger. Ja, og ja. Det er godt for å knuse albuene, da. Ja, for å vise hvor sterk og sprek du kan være. Og hvor mye du tåler smerte, da. Ok, macaroni. Okay. Yeah. Greit. Og elvbøgene. Yeah! Ja, men skal du ned, da? Det var ikke så... Hvis jeg vil trykke litt her... Jeg tror du trykker på ganske hardt der. Der, vet du. Og så den andre. Og så opp. Ja, og så den andre. Sånn, takk skal du ha. Og så begge. Ja. Der er vi. Ok, den turen kanskje skal vente litt, som jeg tror jeg merker jeg. Men, ja, men du har jo de fysiske forutsetningene som skal til, i hvert fall. Men Silje, hvordan oppstod laustansen? Altså, folk har jo danset i all tid, og det finnes faktisk nedtegninger fra enkelte motiv i laustansen på helleristninger. Da finnes det motiv til folk som sitter og kruker. Så vi tror jo at de har brukt noen element til det her, ikke sant, ved rituelle handlinger, kanskje etter de hadde skøte bjønn, ikke sant, jakta og gjort litt slike spesielle ting. Og så har det på en måte utviklet seg til en sosial samværsdans, som da... har blomstret særlig under nasjonalromantikken, da alt det norske skulle fram. Jeg får ikke tvil om at laustansen har lange tradisjoner. Men hva laustans har du lært med i dag? Nei, i dag har du lært deg inn i ekte Valdres tradisjon. For det er det som er så spesielt med den norske folkedansen. At akkurat som dialekten, så finnes det forskjellige varianter i alle dalføre og distrikt. Så den valdresspringeren som du prøvde å hive deg ut på ute her, den ser jo helt spesiell ut her i Valdres. Og bare du reiser over fjellet til Hallingdal, så ser den helt annerledes ut, og da danser jeg på en helt annen måte til musikken. Og. Så det er spesielt for Norge. Men en tur, eller det triks som alle tenker på når man snakker om Hallingdans eller om laustans, er jo å sparke hatten av kjeppen. Ja, ikke sant. Selveste høydepunktet for mange. Og før i tiden så var det faktisk slik at de øfna kjeldalemmen, la en planke over, og så festet de da en mynt i mylje og bjelkaden. Og så handlet det om å sparke rundkast, få ned den mynten, og forhåpentligvis da lande på plankenatt. Ellers så raset de ned i jordkjellene. Så vet jeg ikke, vil du sparke først den? Nei, la den holde, ikke du er hattedama mi, det er greit. Ja, men kanskje du viser teknikken, ikke det er smart? Ja, det kan jeg. Og hva er trikset? Det skal kanskje? Ikke være sånn. Det er viktig om det ligger vannrett. Du har gjort det før, du. Nei, jeg har ikke. Jeg spør bare. Ja, det er veldig bra. Så her, hvis vi skal justere hatten, så går du opp og ned. Slik. Ja. Hvor høyt vil du ha det? Over, ja, det er fint. Over hauet ditt? Ja, over hodet er bra. Og så hvis du på en måte peker den rett på meg, så handler det da om å gå inn, og så går vi her rundt med smelle venstrefoten opp for å få skikkelig fart, og så kommer høyre foten som er kule, tek ned hatten, og så skal den lande samlet helst. Oi, oi, oi. Jeg står som en påle i. Du står som en påle, du ser på hatten, ikke så på meg. Ok, riktig. Ja, ellers så begynner du å ta i sammen med meg. Åja.
her, sa den. Det jo lett. Skal du prøve det? Flott. Haringfela er en norsk variant av fiolinen, og den eldste bevarte fela er datert helt tilbake til 1651. I tillegg til fire overstrenger har den fire-fem understrenger, som gir den spesielle klangen i en haringfele. Å bygge og dekorere en fele er et tidkrevende og møysommelig arbeid. Ja, det å lage en haringfele, det er ganske mye arbeid. 200-300-400 timer kan det fort bli. Og her har du en fele som har en 300-400 delig. Haringfela, den ligner jo litt på en fiolin, og da bruker vi ofte en del navn som er like. Så her har du løke, og bøtten, og sargen, og stolen. Strenge og strengehalder, gripebrett, stillepinna og huggu da. Her har du et løvehuggu. Det at det veldig ofte er et løvehuggu, det knytter meg kanskje til nasjonsbygging. Og at Norge ble et fritt land på 1800-1900-tallet. Det finnes også haringfela med et damehuggu. Eller eldre hardangerfelo fra Hardanger, som har et mer dyrisk hugge. Fela, haringfela er jo ganske mye dekorert, og her har du bein og perlemorbita, som er felt ned i tre stykker her. Eller så har du dekor med tusjtegninger. Lydhøl har vi som på en fiolin, og lydhølet kan variere ganske mye i utforming og syne en del om byggetradisjonen fra forskjellige distrikt. Disse her ligner mer på lydhølet på en fiolin, men det er ikke helt like. Haringfela har jo understrenge. Det er noe som er typisk for haringfela, og det er kling med når du spiller og lager en fin etterklang i spillet. Denne fela som er laget av Knut Rudi, den er litt spesiell på den måten at den syner at han likte å nærme seg fiolin litt grann i byggemåten. Han bygde deg med litt lengre hers og litt lengre gripebrett, slik at folk som brukte fiolinteknikk, de kunne føle seg hjemme på haringfela også. Og det betydde en god del senere. Jeg tror at mange fiolinister i dag faktisk spiller litt haringfele på grunn av det der. Den velrenommerte felemakeren Knut Ø. Rudi er blant annet kjent for sine haringfelestrenger. Allerede i 1901 etablerte han felemakerverksted i Kristiania, med Norges eneste produksjon av strenger til fele, gitar og langleik. Da bestefar min, han Knut Ø. Rudi, var 15 år, så hadde han bestemt seg for at han ville bli felemaker, for musikk var største interesse hans. Og da forteller far oss at ja, du kan være felemaker, men verktøy litt du har, og det får vi ikke kjøpt noen sted, så det litt du lager selv, og da litt du lærer deg det først, før du begynner til å lage fele. Og da dro de vegen på en skole som lå utenfor Kristiania, og det var lang vei dit, men de skulle på et 3 måneders kurs. Og da var det til å gå, og de brukte 5 dager på å gå og komme seg da fra Skammestein og til der skolen var utenfor Kristiania. Og det var sikkert like lang tid på vegen hjemme. Rudi gikk i lære hos Kleven, og i 1921 dro han til Wien for å videreutdanne seg hos mester Stybygger. Etter spesialutdannelsen i Wien lengtet han hjem til naturskjønne Valdres. Og fele- og strengefabrikasjonen ble flyttet til poståpneriet, som ble en viktig lokal arbeidsplass og møtested.
De strengene som en bestefar laget til Herringfjellet, de kaller han for Fanitolen. Så Fanitolen Herringfjellestrenge, det har vært i produksjon i mer enn 100 år. Og navnet, det kommer ifra den gamle sangen, om det er sant, og historien om det bryllupet i Hallingdal, der Fanitolen satt i kjelderen og spilte på fele. I hine håre dager med øldrykk og svir, da Hallingdalens knivblad satt løst i hans slir, og kvinnene til gilde bar likskjorta med, hvori de kunne legge sin døde husbond ned. Stod der et blodig bryllup i Hallingdal et steds, hvor lek og dans var stillnet, og karene slå krets. Og midt på gulvets tilje i den mannslagne ring, stod to med dragende knive og belte spent omkring. Og det var fortsettelse her, men i alle fall på det tidet der, da gikk han som skulle hadde med ølstenking å gjøre, han gikk ned i kjelderen og skulle fylle att i ølbøllen. Og der på tynna, der satt fanden selv og spilte. Og det var vel dødsdansen han spilte da antagelig. Og feilet helten alltid gærne vegen. Jeg vet ikke hvorfor det, men det gjorde han i alle fall. Og derifra så var det at den bestefar brukte Fanitolen da som et merke på strengen. Så det er ikke for at jeg akkurat skulle spille så vilt, men det var vel temperament i hvert fall. Tilbake på farmen er forberedelsene til gjestebud i full gang. Det er fortsatt mye arbeid som gjenstår før deltakerne er klare til å ta imot gjestene. Til festmåltidet trenger de mye fløte, og storbonden Ingvild har selv tatt ansvaret for å separere melken. Har dere helt noe oppi? Ja, det kommer jo masse ut på den ene siden. Jeg leste i bruksanvisningen i går at du må få opp sveihastigheten før du heller oppi. Ja, men når du åpner den, da er sveihastigheten oppe. For det er noe som gjort her i siden. Ja. Det skal ikke blinge. Sveihastigheten var så høy. Jeg har prøvd det også. Jeg sa at det skal sveihast til det slutter å klinge. Og jeg sa også at det finnes en justeringsskrue for å justere tjukkelsen på fløten. Det ble bare blankt avfeid. Det er utrolig mye bastanthet, altså. Jeg ble oppgitt. Du får ikke noe med deg for motsatt er bevist. Nei, ikke sant. Altså, Ingvild er et eksempel på en person som gjerne vil kverulere på så å si alt jeg sier. Dette må være slett. Nett nå er jeg litt stresset. Det er litt mye å gjøre. Jeg er mest bekymret for å få litt fløyte. Men jeg tror vi skal få dette oppdraget i havn. Jeg håper i alle fall det. Jeg vet ikke hva det er. God havmelk. Nei, det er ikke hårmjølk. Ok, men du må bare sveve litt fortere. Det er litt fløyte. Den er ettersmak av fløyte. Ok, du må sveve litt fortere. Litt fortere, litt senere. Ja, litt fortere. Jeg føler ikke at Ingvild er så ærlig hele tiden. Det har kanskje vært mer ærlig og sagt beklager. Jeg vet ikke, jeg kan ikke. En mann med autoritet, med alder, med ansvarsbevissthet. Det er det vi hadde trengt her på gården. I neste episode av Farmen, søndag 21.40. Deltakerne får fint middagsbesøk på gården. Men ikke alt går etter plan. Ja. Vi driver på å prøve å vispe fløyten. Og det ser ikke helt bra ut. Nå er det kremen jeg står på. Så jeg er litt spent på hva det kommer til å gå. Og hvem velger Dag Egil som motstander i ukens tvekamp? Dag Egil, valget må tas. Hvem vil du møte til tvekamp? Jon er sjokkert over hvordan de andre deltakerne oppfører seg. Se hvorfor på TV2.no. Vinneren av Farmen får en hytte av typen Aurora 994, levert av Saltdalshytta. Premien har en verdi på 800 000 kroner. En ny Kia Sportage med en unik 7-årsgaranti til en verdi av 350 000 kroner.
Bilen er levert av Kia Norge. Boligalarm med innbrudd og brandsikring, samt 3 års vektertjeneste. Premien er levert av Sektoralarm. Husk at Farmen fortsetter på søndag. Hvordan er det å sitte hjemme når ektefelle og far risikerer livet i Afghanistan? Og hvordan er det for soldatene å reise fra familien? Se dokument 2 om noen få minutter.